alt sammen, dette er Karoline. På den forrige min ekte morgenrutine, så fikk jeg masse sånne her kommentarer. Det er ikke din ekte rutine, men takk, så du passer på seg så og klær på. Haha, jeg er ikke så på morgenrutinen på ekte. Jeg tror ikke på alt det, du er så fake. Jo, det der var min morgenrutine på slutten av skoleåret i fjor, for jeg var så drittlei at det var min rutine. Altså til og med den buksegreia var sånn, fordi jeg hadde sånn 4 minutter til meg til ferja gikk, og jeg må ta den ferja, ellers jeg kommer ikke på skolen. Så da måtte jeg bare ta på meg klær og sånn at jeg hadde dem hjemme, og så bytte jeg i bilen på vei til ferja. Det var min morgenrutine på slutten av året, jeg var så lei. Nå er det jo nyttår, så jeg er ikke så lei, og jeg tar meg litt bedre tid, jeg tar en halvtime. Så morgenrutinen min, den er noe sånn det her. Og sånn starter hverdagen min, med et skrik når jeg aner fred og ingen fare. Wow, hvor du ruller klær dine. Du har blitt ryddig. Den tar vi. Ok, sånn er jeg aldri. Oh, røyte litt da. Det er veldig dyrt. Jeg hater når jeg kommer på bakken. Nei! They ask you how you are, you just have to say that you're fine. Nei! Nei! Jeg sa noen flik. Jeg skjønner ikke. Nei. Sant, sant. Jeg tør ikke å gjøre det nå. Så lite. Oi, ja. Kan du slutte å snakke? Så det var veldig kort min morgenrutine nå. Og jeg hadde flere spørsmål om det også, hvorfor jeg drar 6:30. Det er ikke fordi skolen min starter tidlig, men jeg må ta ferja 7:15. 7 går bussen, jeg er på skolen litt over 7:30, og så starter skolen 8. Så der har du det. Jeg hater den. Men sånn er det nå da. Så jeg håper dere likte den videoen her. Gjerne gi den en